har vi stått över en timme i kö på Border Protection, US Customs. Akkurat nå virker det som det tar like lang tid å stå i denne køen som det tok å fly. Jeg tror kanskje strategien med dette handler om å få folk... Så lei og sliten og nedkjørt at de... Ja, jeg tror kanskje det at de vil teste på en måte hvor mye vi ønsker å komme inn i landet. Hvis vi ikke tåler å stå en og en halv time i kø, da er ikke vi verdig å komme inn her. Så det er sånn, ja, hvor mye vil dere komme inn her? Nå begynner vi å synge. Ja, du gjør det. Og nå er det 2 timer siden vi landet. Anti-amerikanske følelser, de skal komme opp da, mens man er i køen. Da blir man sendt hjem igjen på første fly. Ja, da blir man sendt hjem igjen hvis man ikke har nok på en måte kjærlighet til dette landet til å takle denne forferdelige, elendige systemet. Vi kommer til nå! Nå skal vi hente bilen. Men hei, er det for en lang kø? Det var sykt. Mye folk på få ansatte. Det var sykt. Vi merker at det ikke mye å si da. Da har vi fått bil. Vi fikk en litt annen bil enn det vi hadde bestilt, men vi har i hvert fall en bil vi kan kjøre i. A YouTube headquarters. Vi synes det var litt kult å besøke når det var rett ved siden av flyplassen. Vi er helt tomme, altså. Har vi stått i kø så lenge og ikke sovet og... Klokken er egentlig 3:30 på natten hjemme nå. Og vi har ikke sovet siden vi dro hjemmefra. Så nå har vi kjørt litt rundt her og måtte finne oss en restaurant. Så nå har Steinar fått funnet seg en av sine favoritter som vi skal inn på. Gleder deg! Ja. Trailer. Klokken er 5:30 hjemme i Norge. Her er den 8:30 om kvelden. Og vi er råtrøtt. Vi har 2 timer igjen til vi er fremme i Reading. Nå måtte vi stoppe og kjøpe sjokolade og brus, så Steinar klarer å kjøre litt til. Men nå begynner det å tære på, altså. Jeg er så suset i hodet. Jeg klarer ikke å... Øynene mine går helt i kryss. Velkommen til Reading! Ta-da! We made it! Woohoo! Her er det! Red Lion Hotel! Welcome home! Ja, nå er vi da. Vi snackas!